Torbjørn Røe Isaksen, det Lyrsku, og det direkte valgsending for deg også her snart. Ja. Du første kandidat på Telemarks høyreliste. Hva har du å si om Full City og det som skjedde og det som skal skje videre nå? Det var en tragedie av dimensjoner, en miljøkatastrofe. Det er viktig å presisere faktisk at ingen kan garantere at det aldri skjer ulykker. Men det man kan garantere, det at vi rustet godt når det skjer. Og dette her var jo, om ikke det var historien om en varslet ulykke, så var det i hvert fall sånn at man hadde fått advarsler tidligere, mange år tidligere, om at oljevernberedskapen ikke var god nok. Flere av opposisjonspartiene, inkludert Høyre, ønsket å bruke mer penger på oljevernberedskapen, men det ble ikke gjort. Men nå tror jeg man trenger en full gjennomgang, og så trenger vi en gjennomgang av ikke minst sikkerheten mot kysten I Telemark. Så må vi se om Brevik har godt nok utstyr. Så må vi se om de har stort nok område å overvåke, om overvåkingen god nok. Og så må vi se om oljevernberedskapen alltid har tålet mål. Og jeg tror egentlig svaret på det siste gir seg selv, for kystverndirektoratet sier at de ikke har nok ressurser til å ha en forsvarlig oljevernberedskap. Og det må vi gjøre noe med. Så du vil følge opp og sikre at vi får en bedre beredskap enn det vi har? Ja, absolutt. Nå har jo regjeringen kommet med penger nå I ettertid, da. Og det skal de jo ha humør for. Jeg støtter det fullt ut. Så kan man jo bare spørre seg hvorfor ikke noen av de pengene og noen av det engasjementet kom før. Høyre foreslår 50 millioner I sitt alternativ budsjett for to år siden, etter at det hadde blitt frigitt rapport fra kystverndirektoratet om at de ikke hadde nok penger. Og da ble det ikke noe oppmerksomhet rundt. Du, jeg ønsker deg et godt valg. Tusen takk.